gode landsmøter. Prester og lensmenn. Ja, før hette det visst ordførere. Den Gud gir et embete, gir han forstand, hette det før. Og det det regjeringen har lagt opp til? Når de sånn uten utgreying eller videre plutselig over natta gir ordførerne litt flere oppgaver, så må vi gi og forestå lensmannstjeneste. I dag fikk Solberg-regjeringen sitt første og største distriktspolitiske tiltak så langt, en stopp for Borgarting lagmannsrett. Utflyktinger av Krekar til Kyrksæterøra. Vi ser venter en spenning på neste. I have a dream om et Senterparti som like stort og gjevt som i distrikten. Et parti som frem på og engasjert i byens utfordringer og tema på så like god måte som vi i dag i distrikten. Ja, for vi gjør en forskjell, som forrige innleger sa. Jeg sitter også alene i bystyret i Bergen. Men jeg også en av de som byrådet plages med og respekterer og sliter med i debatten. Jeg har en drøm, landsmøte, om et parti som både snakker varmt om bosetting i distrikter og ser på fattigdomsproblematikken i byene og sosiale grupper som sliter med å få seg en stad å bo. Og et parti som like engasjert med statlig kollektivsatsing i storbyene som vegutbygging og ferje, fri veg langs kysten. Som gruppeleier i bystyret i Bergen så tilhører jeg bydelen. Jeg vil ikke at vi skal ha et Senterparti som et distriktsparti eller et byparti. Vi begge deler. God Senterpartipolitikk god politikk både i by og i bygda. Og så mitt mantra her at vi også i tillegg skal være like god til å snakke om de typiske bysakene som vi om distrikt. Vi trenger å vinne flere velgere både i byen. Og innenfor det halve minuttet skal jeg nevne altså det dårlige bylufta, sosiale grupper, psykiatrien, rusproblematikken, vedlikeholdsetterslepet, lokaldemokrati i by, bostadmangelen i by og de grønne lungene. Saken det, vi har politikken, vi trenger bare å begynne å snakke om den, kjære landsmøte. Dette skal vi få til. Da det nummer 209 Magnhild Vik, deretter nummer 203 Nils Asbjørn Gjerland.